Streamer, YouTube, Fortnite. Kom innom nå, hvis ikke så får dere smekk på balla. Let's fucking play a fucking game, lads. Ja. Let's go. Jeg er jævlig god. Som det er ingen som ser på. Men håper på at det kommer folk snart. Hvis det ikke, så tar jeg kjærlig bare. Det er ikke det, ikke det. He is back.
funker det hardere? Kom nå, streamer nå på YouTube. Må promotere litt på Snapchat. Vent da. Stream Fortnite, YouTube, Aksel Hammargren, kom innom nå. Der vet du. Sånn. Let's go. Vent da. Ta den plass. Jeg håper den der chatten her funker, altså. Hvis ikke er litt feil. Spiller Fortnite sammen. Hvor skal jeg dra? Hvor skal jeg dra? Ja, du kan joine meg, Kevin. Men hvor skal jeg dra? Så nå skal jeg slukke det hele tiden, så bare følg med. Så det blir bedre her for dette. Wow! Nei! Sett deg ned. Nei! Kom hit da! Nei, Olle. Jeg har ikke våpen.
Escape. Oh, no, not there. Oh. Hello, darkness, my old friend. Another guard. Ja, det var hva du hette igjen på PlayStation, Kevin. Wow, hvordan klarer jeg å glemme det? Tigersynet var det. Tigertarinet. Sånn. Sendte deg en innavite. Jeg vet ikke om den chatten her funker. Men ballehår test. Nei, ser ikke som det funker, ass. Prøver vi en solorunde. Hvis han har lyst til å spille med meg, så vær så god. Hvis han har lyst til å... Jeg kan ikke garantere på noe. Håper det er våpen her da, hvis ikke så... Det er ikke helt...
tyder ikke bra. Pistol. Så gå. Da, der da. Let's go. Kukkballer. Kukkballer, det er... Det er noe deilig shit. Wow! Fuck! Nei, det er ferdig, ass. Jeg vet da. Bail. Abort. Sånn, da... Ja. Det er litt for gode der, altså. Accept. Sønnerid! Sønnerid, sønnerid, sønnerid. Kristian, du... Du må faktisk spille med meg. Det, du har faktisk ikke noe valg. Der ja! Hallo? Hallo? Halla balla. Jeg skjønner ikke, streamer du nå egentlig? Ja. Åh, oh, ok. Si. Ja, der ja. Yeah! Oh, yeah! Edwin! Han er hamakse streamer. Oh, yeah. På YouTube. Yeah. Da liker han. Er det det? Jeg skal bare finne streamen. Skal vi ta sniper shootout duels? Nei takk. Ikke duels? Jeg var med. Åh, oh, hallo. Siden det er stream, så må jeg bruke Omega for å flekse litt. Let's go. Skal vi ta squads? Yas. Okay. Okay. Jeg liker streamen din. Jeg vet. Den er... Den er veldig kul. Ja, den er veldig kul stream. Den er faktisk jævlig bra. Jeg har fått sånn 10 donasjoner og sånt allerede. Jævlig bra! Prøv nå. Pappa? Nei, ikke da. Nei, jeg har ikke fått noen donasjoner. Banneord på sånn greie under greia. Inventerer noen. Jonas er i chatten. Hvor skal vi dra?
Og det har... Det har... Hva skal vi si? Hva skal vi gjøre sånn? Altså, jeg skal kjøre sånn. Skal jeg gjøre sånn. Jeg har lyst til å kommentere på streamen din, men jeg mistet YouTube-accounten min. Hva skjedde med den? Det er helt tanken, yes. Det er mange som drar til Polisi. Aksel! Ja, det ser ut som en squad. Ah, ja, Kevin. Ja, Aksel. Vi kjøtt Emily. Ja. Hun sier, hvis jeg ikke løper mot dem nå, så får jeg krukker av. Hva skal jeg gjøre? Aksel! Bli her. Ha. Bare chill. Her, Max. Ja, deilig. Ah, jeg ble skutt på. Nein! Hjelp Kevin. Kevin. Ja, men Aksel, gå og hjelp Kevin. Ja, jeg skal bare... Det er vel en Omega da, jævlig... Halveta! Du snakker ikke om meg. Du kan få en revolver, Aksel, hvis du ikke har våpen. Jeg har en pistol. Så... Kan dere komme? Jeg føler meg utrydningsråd. Hell! Å, vent da. Fuck, han kommer. Nei! Åh, fuck. Fuck! Oh. Nei! Nei, nei, nei! Det er GØK! Aaaaah! Brr, nei, faen, å faen, å helvete! Nei! Åh! Alla! Åh! Vi kjører. Ta så bak dere. Men du, jeg vil ikke få kukker av deg. Er det greit, Aksel? Nei! Nei, hallo! Nei! Han er jævlig low. Aksel, vi skal... Aaaaah! Halve... Aksel, du deg! Aaaaah! Kukkereva. Men dere vil gå nå, fordi vi ikke vil ha kukkereva, ok? Ha det. Ha det bra. Ok? Aksel, vinn for meg, ok? Vinn! Vinn, ok? Ja, ja. Ja, easy. Easy. Ja, men hvis vi vinner nå, så får han ikke vinne. Hvorfor gjør det blir langt at han skal vinne nå? Ja. Vil du ha burst, eller har du... Ja, jeg har den. Lyden min ble ganske lav, forresten. Åh. Åh, meds. Åh, hva er det så fort, eller? Oi! Hei, Li. Du, nei! Du må spise av middag! Du må spise av middag! Du er skudd. Hva dropper en nades? Så... Er det flere folk her? Hm, hva sa du? Aksel, jeg kan nesten ikke høre, nesten ikke høre deg. Ja, så... Er det flere... Hm, hva sa du? Aksel, jeg kan nesten ikke høre, nesten ikke høre deg. Hva skjer med kjønnen? Ekko. Hva skjer med kjønnen? Har du shotgun av henne? Ja. Åh, shit, Maxi. Vent da.
Sånn, nå kan jeg høre deg litt. Sånn. Hva har du gjort mot mikken din? Hæ? Og der står der borte. Å, oh, hvor mange er de? Spiller 50-50. De er jo evig mange. Jeg tror det er tre... Åh... Amen, åh... Åh! Hittet han ikke, tror jeg. Åh, er det fyr der? Ah, ja, det er en fyr der. Kapp han der borte. Hva er det folk overalt, jo? Nei! Ollu! Nei, hvor? Wow! Harlig. Nå kommer en fyr bak her. Å, jeg døde. Damn. Reward. Nei, jeg også. Å, faen. Jeg bare kikker... Tigertrynet fra gruppa, ja. Grønner det sånn at du av og sammen tar samme skin? Ok, hvilken skin skal du ta for? Elit. Sånn. Jeg prøver å få en vifte-rap. Nei, Jonas, jeg hørte det. Jeg hørte det liksom fra Isfish en PC når du gjorde det. Sett meg, altså. Men, hvor skal vi dra? De har noen signal, tror jeg. Vi kan dra til... Å, den smakka. Vi kan dra... Stopper shorts. For en runde så vant jeg. Det er jo litt så nice. Ja. Hvis jeg husker riktig, så var det sånn at siste gang jeg dro dit, så ville jeg one-shotte han. Ja. Høres hyggelig ut. Jeg følger meg på streamen for å se hvor Aksel er. Aksel? Har du fullført alle weekly-challengene? Jaja. Jeg har gjort for det alt. Jaja. Og lama. Jeg er sikkert lama. Ja,
Har du jeg kan ikke se han. Jeg tar det der blå huset. Du har ikke gjort for deg alt det? Jo, jeg har gjort for deg alt jeg, så. Du føler så lavt har du det? Fordi jeg er ikke svett. Ja, det er sånn 30 grupper. Det er sånn 30 grupper. Neida, jeg har ikke spørsmål. Ingenier, ja. Tre sikker utsmitt, gutte. Aksel? Ja, men jeg vil ha en lama. Dobbel sniper i huset her, hvis vi strekker inn. Jeg kan ta. Oho, minigun, akkurat det jeg tenkte. Minigun er oppe. Ja, da får du komme og hente meg. Åja, jeg vil gjerne ha minigun. Aksel! Ja? Har du ikke klart det enda? Der ligger den oppe på toppen av fjellet. Ja, ganske bra. Ja, jeg er ganske bra. Jeg tror jeg kanskje jeg kommer deg unna den. Har du hard shotgun til meg? Jeg har full shield til en. Å, har du ligget masse... Nei, det var ikke mer oppi. Men jeg har full shield til en, og så har jeg 50 shield til en annen. Nei, jeg fortsetter begge. Den har shotgun. Jeg har bare SMG. Karten! Å, øya. Jeg har lyst til å ha 3 big shield. Og 7 mini. Oh. Da, ja. Jeg må legge inn 1 big shield her, for det er pumpen. Ja, Jonas kan komme hit litt for å bare prate. Jeg skal bare hente den pumpen. Å, helvete! Ja, da må jeg ha. Aksel, nei, Jonas, jeg har ikke noe shotgun. De er to sikker, er det ikke? Jeg er før. Jeg er på vei ned nå. Jeg fikk noe spørt. Jeg la igjen en... Å, herregud, dritt henne. Jeg la igjen en big base. Bare flank den, da. Ok, jeg er på vei mot deg nå. Jeg skal ta en hotbox og komme til deg. Ja, jeg tror det må komme en hotbox med deg. Å, det er flere. Ja, det. Jeg prøver å flenke han nå. Ah! Ja, han sa han ikke. Nei, jeg kan ikke bygge! Åh, han var litt low. Bra. Tok dere hele teamet? Ja. Nei, Jonas, du må reste. Du må vise YouTube at det ikke er en... At det ikke er en som... En, ja. Nå kan jeg... Nå kan jeg få en shotgun. Ja, det gir sikkert den her. Ja, da tenkte jeg rett uten for deg. Det er to. Åh, snakker. Ok, du kan få den her. Her? Kaste ut der. Åh, nei, det lå enda. Det lå enda en pump her. Jeg tar den rett inn. Og så gir menneske der. Jeg tar det, du skal endelig ha tatt litt mer damage og sånn. Men hva er jeg? Det er big. Nei, full skyld. Rige med deg. Ja. Du sa at du har lov til airpumps? Ja, han ligger... Nei, det lå en her. Og så hadde jeg en intervju. Aksel, du kan spekke til meg. Ja. Bra. Men jeg har en annen på pump. Ja, du kan få. Vi må gå opp på den der hula, fordi jeg la igjen en big der. Jeg vil ha full shield. Åh, nei, det er ikke så godt. Ja, men jeg har sånn last der, da. Nei, bare den der, jeg fant den her. Jeg har heavy shotgun, men jeg har ikke tid til å farme for å få den.
Men skal vi lage på det? Åh, det var jeg da. Fordi jeg har en hemskjøkken igjen. Da. Hvor mye wood har du? Jeg er 57. Ja, jeg har akkurat... Jeg er 57, jeg også. Oi, da har han hoppet, ja. Ta en launchpad, og så bare... Nei, jeg vil hoppe, og så bare bygge dritfull opp. Hvis du gir det, Oli. Ja, da fikk jeg fullført de fem livene. Nei. Bygg det bare fullført opp. Og så kunne vi bare kunne lande på oppen, så den er der. Jeg tror kanskje jeg ser ut urute ut. Det er urute da, jeg tar den huset der. Og blå pump. Ja, big shield er borte. Carrier du minus eller big shield? Carrier du minus eller big shield? Jeg har minus, så ligger det enda big shield, så får du to big. For jeg har fem mini. Det er folk her. Og det er enda en big her. Nei, folk er det folk er. Altså, om du liker Blåbirds bedre, så er den her også. Hæ? Oi, fader! Her! Han er jo da, han mistet skylden. Og jeg kom på Matt også, vet du. Ja, han holdt på skylden. Skal vi prøve sniper shootout? Nei, vent da. Vi kan ikke. Det finnes ikke sniper shootout skoen da. Jeg må kjøpe en ny... Jeg må kjøpe en ny mobil... Nei, dropp den. Ja, vi kan ta en 50-50 da. Jeg må kjøpe en ny mobillader. Fordi vi skal levere en iPad i morgen. Så skal jeg lade opp. Så skal jeg lade opp mobilen min til 100 for første gang. Nei, siste gang vet jeg. Første. Med laderen. Åh! Jeg gruer meg nå. Hvor skal vi dra nå, da? Kristian, er du med den pickaxen der passer ut til veskene? Ja. Jeg kan ta den neste gang. Det eneste jeg synes det passer til. Eller jo kanskje de der skinsa til... Eller de skinsa med... Eller ridderskene, men... Jeg vil ikke bruke ridderskene. Nei, kan vi droppe? I morgen får jeg The Visitor og Omega. Hva skal jeg bruke? Hvor skal vi dra? Jeg vet ikke. Det er alle kontrollene til tiltid. Ja. Sant. Snob shorts, eller? Jeg drar stobby, men dere bestemmer seg. Nei, ok, snobby. Nei, vi skal dra til Dusty. Bare se Marker, eller sett Marker, kom igjen. Dusty. Jeg har bare sett det på morgeskjul, vi skal ikke dra dit. Det er for at folk andre ikke skal dra dit, da. Nei, men vi vil ikke få teamet hård til det. Men vi vil ikke få dem til å dra dit. Og folk ser ikke markeren hård noe uansett. Jo, de kan se hård. Åh, det er masse bra til skinnet. Jeg tror jeg er sånn greasy. Jeg trodde det skulle være lurt, men vi dro en ganske mange til greasy også. Og det fikk snobbe for å føle seg. Ok, Aksel, da er det vi to her. It's hard enough life. Jeg tar det blå. Åh, jævlig. Nei, jeg tok ikke denne akka. Jeg tok opp draka. Nei. Er det den der sovjakka? Har den sånn spesiell lyd når den treffer andre folk? Vet ikke. Aksel? Folk, du kaster nades ut av dem. Altså, må dere ha sånn der avslutning? Sånn der generalprøver å ha noe til? Nei, vi
vi har sånne der greier, vi har laget sånne filmer som vi skal vise. Ja. Har du noen filmer? Det er pusset da. Du burde stå på scenen, og fortelle dikt. Vi skal synge og sånt da. Andre må også på scenen og fortelle dikt. Dikt, hva faen? Ja, det er jo Jonas da, og Jesper og Mats. Skal dere lese kjærlighetsdikt, eller? Alt det... Ja, vi skal si sånn der. Alt sammen som vi var med på, det ble noen avlyst. Vi skulle være med på den der time sitt, og være basket, og... Eller skulle du... Ja, jeg vet ikke, men... Ja, men du skal si sånn der, gi meg din kjærlighet, gi meg din vennlighet. Gi meg mat, klær, hus, penger, snop. Ja, men alle noen greier som... Gi meg pizza! Alle noen ting som vi skulle være med på ble avbrutt, og så plutselig kommer sånn der... Læreren var bare, nå skal dere se dikt. Jeg bare, åh, jeg drep meg. Det er bare kjærlighet, eller det heter tenåring, men det er mer den der, først er det noen positiv greie, og så er det negativ. Koste. Ja, men det er jo også den der bevis på at folk, alle som lagde dikt var negativ, fordi at det avsluttet med negativ ting var mye lenger enn det med positiv ting. Det var sånn dobbelt så langt med negative ting enn... Ja, jeg skjønner ikke dritt av hva du snakker om her, men høres skøy ut da. Jeg hadde egentlig ikke skjønt, men jeg skjønner det fordi at jeg er med på det. Ja, men først var det liksom noen ting som er... Er det sånn at... At det er en person som sier en positiv ting om meg, og sier han gir meg kjærlighet og sånne ting, og så plutselig kommer sånn der... Sånn bare negative greier, sånn, du har ikke noe med meg å gjøre, det er jo jeg ikke hører på, du kan ikke lære meg noe, bare negative greier. Jeg begynner å komme av smitten, ja. Skal den lytte fra lyset, sånn som det. Ja, men Aksel, du kan ta følge til midten da, siden da har vi to uker igjen. Ja, da har vi to uker. Åh, her står den så nærme. Det var greit, mitt venner. Da tar jeg en kisse og strykker. Ja, men står den skal drite med. Gjør vi ikke? Det koster så... Nei, det koster faktisk... Jo, da har den tid der med å starte nå. Åh, herregud, jeg er død, ass. Det skal være sånn... Ja, fire eller noe. Har du launch på der nå? Nei. Åh, jeg er garantert bra. Hør på hotbox, da. Jeg er med, da. Men det tar så sykt... Eller det går så fort. Med liv. Jeg kan jo få en trap, men jeg så den ikke, men så var det vår trap. Jeg måtte bare vårt, synes jeg. Trap. Jeg tror jeg må gå etter den der og spise middag nå. Det er en busje. Nei, ikke dra til hunden. Ja, men jeg må spise middag. Nei. Må du ikke. Åh, shit, det er ikke opp mot seg. In the jungle. I went my way. Skal dere synge den? Nei, vi skal synge en sånn der... Pumped up kicks. Nei. De legger de folk jeg driver å snappe. Jeg prøver å snappe. Jeg bare hittet igjen. Åh, så sykt da. Så har vi laget sånne der, så har vi laget sånne filmer som er sånn skuespill, sånn der første, andre, tredje, fjerde, femte, sjette, sjette, syvende. Nei! Åh, herregud om jeg klarer det. Jeg klarer å komme bort til ringen i hvert fall. Jeg er usikker om jeg kommer akkurat til å klare det, eller ikke? Nei, jeg kommer ikke til å klare det. Eller, det er mulig at jeg kan klare å overleve, men jeg kommer til å være nær stømmen, eventuelt. Åh, faen. Åh!
Han sa jeg klarte akkurat. Ja, du sa sånn, jeg er død, og så har du ikke tatt noe av dem, skal du? Jeg vet, men da, det er fordi stømmer folk skal noen tidlig. Hvorfor legger... Alle andre lager legger så sjukt, det er umulig. Nei, jeg får den ut. Skal du spise sånn kaffe? Oh, I don't like it. Jeg skjønner hva du mener at alle legger. Jeg legger det, altså. Jeg legger, ja. Ja. Det er garantert serverne. Så har jeg bare 50 ping, men det legger noe slutt. Ping min er på 30. Og legger det. Nå er vi 40. Oh. Det er bare Fortnite som sier. Det er en etter snakker. Ja, det er det. Det er sikkert fordi det er en drit. Det er jækla hård. Det er sikkert last fight, liksom. Hvor kan du snakke? Det er jo så mye lenger, ja. Hvor er det for vanlig lager? Hvor er den lager? Hvorfor? Jeg har ikke lengt det. Åh, det språler sånn efter. Neida, kunne du mer legge? Nei! Åh, shit! Nei, da... Wow... Jonas! Nei, jeg har ikke mer... Jeg har ikke mer å bygge med! Nei, Aksel! Jeg prøver å komme. Aksel! Jeg prøver å komme over til Aksel! Ja. Aksel! Let's go! Bygge med! Med! Fy faen, jeg kan ikke blokke. Trenger du meg? Ja, attack! Har du evolutt? Jeg har kjempevide. Wow! Åh, timmer, da. Bra! Nei, nå er jeg dem. Jeg er dem! Åh, jeg er dem! Åh, my faen! Åh, kom han da! Wow! Nei, faen! Ja, men jeg skjønner ikke. Åh, herregud! Brallor! Baller! Hva er det som skjer? Oh, det er jeg her, jeg var ikke... Legger noe helt jævlig. Kom nå! Nei! Noe! Nei! Åh, jeg dempa. Hva er det mye kaos? Hvordan det rømmer fra leggen? Godt spørsmål. Sånn. Fuck the shit, I'm out. Var det de bare... Men jeg må stikke nå, ha det bra. Nei, nei, nei!